Da det Inger Nord fra Landstyret og Hans Jakob fra Unge Venstre kan gjøre seg klar. Og for dem som har vært på reservelista til generell politisk debatt, så skal dere holde innlegg, så forbered dere på det. Vær så god, Inger. Kjære venstrefolk, denne regjeringen vi har nå gjør mye rart. De pådrar seg fiender i et raskt tempo, og de gjør ting hvor jeg tenker at de dør. Et av de flaueste kuttene i statsbudsjettet å innføre studiepenger for studenter som ikke fra EU og EØS. Skolepengene vil bli ca. 130 000, og regjeringen regner med at det da vil komme 70% færre av disse elevene fra land utenfor Europa. Man regner med at de skal frigjøre ressurser til norske studenter, og man sier uten å skjems, tydeligvis, at da blir det flere studieboliger til norske studenter. Det høres kanskje tilforlatelig ut. Verden får ordne seg selv på en annen måte enn å komme til oss. Dessuten har Sverige, Danmark og Finland sluttet med gratis utdanning. Men disse studentene studerer gratis, blant annet i Tyskland, og de betaler opp til 30 000 per år i store land som Frankrike, Spania og Italia. For meg viser dette denne regjeringen på sitt verste. Senterpartiet sier at de for internasjonalt samarbeid, og verden jo større enn EU. Ja, nettopp. De kanskje seg selv nok når det kommer til stykket. Hvem disse studentene? De ca. 2,5% av studentene i Norge. De så få at det koster lite, men så mange at det betyr ganske mye for dem det gjelder. De kommer fra land i Asia, Afrika og Latinamerika. Og de søker utdanning av god kvalitet. De ikke en del av den lokale økonomiske eliten, og de jobber hardt for å komme hit. Det finnes ikke noe statens lånekasse for utdanning i Uganda. På noen felt Norge verdensledende. NTNU har en internasjonal master i vannkraft. Hvem bedre på det? Lederen for denne utdanningen sier at utenlandsstudentene har bidratt til å opprettholde fagmiljøet i en tid der norske studenter har gått andre veier. Nå trenger vi denne kompetansen. NMBU på Ås har ca. 20% av sin studentmasse fra som internasjonale studenter. De tilbyr verden viktige utdanninger om landbruk og bærekraft. Jeg mistenker at Senterpartiet skjønner nok så lite av verdien med forskning og utdanning. Vi driver ikke med forskning for at forskere skal ha noe å holde på med. Vi driver med forskning for at verden skal gå fremover. Mye av det vi skal løse globalt eller foregår utenfor Europa. Halvt minutt. Da det kanskje en god idé å invitere studenter og forskere fra land utenfor Europa, slik at vi kan få deres perspektiver. Det kanskje lurt å utdanne dem som fremtiden for disse landene. Denne regjeringen har store problemer med å løfte blikket. Den regjeringen Venstre var med i, jobbet for å bringe Norge fremover, og på en god dag, også for å bringe verden fremover. Vi var for ny kunnskap. Venstre for å utveksle ideer og utveksle mennesker med ideer. Da må regjeringen skjerpe seg og fortsette å ta imot utenlandsstudenter til Norge. Takk skal du ha, Inger. Da det...